Ok, Tommy, fortell litt hva som skal skje nå. Ja, nå er det tidlig på morgenen. Det er warm-up, som det heter, så vi får bare to runder på banen. Så, men det er for å kjøre inn, kjøre seg inn på banen, kjenne på greppet, eventuelt gjøre litt justering på bilen, og for å få litt varme i drivverket, og bare for å komme i gang på morgenen. Og så er det en times pause, eller en halv time eller noe, og så er det da kvalifiseringsomgang 3 og 4 som kjøres fortløpende etter hverandre. Og så er det en litt lengre pause før det begynner finaler i ettermiddag. Lykke til! Takk.